Min far hadde en liten landeiendom i Nottinghamshire. Jeg var den tredje av fem sønner. Da jeg var 14 år, sendte han meg til Emmanuel College i Cambridge, hvor jeg var i 3 år og fordypet meg i studiene mine. Men selv om jeg bare fikk et meget lite beløp å leve for, ble omkostningene ved å la meg studere for store for en beskjeden formue, og jeg kom i lære hos herr James Bates, en fremragende lege i London. Jeg ble hos ham i 4 år, og de småbeløpene min far sendte meg fra tid til annen, brukte jeg til å skaffe meg opplysning i navigasjon og andre matematiske fag som er nyttige for en som vil reise til sjøs, og jeg hadde alltid forestilt meg at dette ville bli mitt lodd. Da jeg forlot herr Bates, reiste jeg hjem til min far. Ved hans og min onkels og andre slektningers hjelp fikk jeg en sum på 40 pund, og løftet om 30 pund i året, så jeg kunne studere ved universitetet i Leiden. Og her studerte jeg fysikk i 2 år og 7 måneder, for jeg var klar over at det ville være nyttig for meg ved lange sjøreiser. Kort etter hjemkomsten fra Leiden fikk jeg, etter anbefaling fra min gode læremester herr Bates, en stilling som skipslege på Svalen under kaptein Abraham Pannell. Jeg ble hos ham i 3,5 år, og gjorde en reise eller to til det østlige Middelhav og forskjellige andre steder. Da jeg kom tilbake, besluttet jeg meg til å slå meg ned i London. Min læremester, herr Bates, oppmuntret meg til dette, og anbefalte meg til en del pasienter. Jeg slo meg ned i et lite hus i Old Jury, og da jeg ble rådet til det, giftet jeg meg med frøken Mary Burton, den nest eldste datteren til trikotasjehandleren herr Edmund Burton i Newgate. Jeg fikk en medgift på 400 pund. Men da den gode herr Bates døde 2 år senere, og jeg hadde få venner, begynte det å gå dårlig med praksisen min, og jeg hadde ikke samvittighet til å benytte de tarvelige knep som altfor mange av mine embedsbrødre benytter. Da jeg hadde drøftet det med min kone og noen av mine bekjente, besluttet jeg meg derfor til å gå til sjøs igjen. Jeg var skipslege i 6 år, først på ett skip, så på et annet, og i den tiden foretok jeg atskillige reiser til Øst-India og Vest-India, og min formue øket.